Regissør Paul Thomas Anderson og skuespiller Daniel Day-Lewis samarbeider nok en gang. Har de nok en gullbit i påsen? I Phantom Thread så finner vi Reynolds Woodcock, en mann som elsker å lage kjoler. En dag så finner han en kvinne som snur livet hans rett på hodet. Det første jeg vil si om Phantom Thread er at Daniel Day-Lewis, hvis det noen gang var en tvil om at han kunne skuespill, så tar denne filmen her og setter det i sement. Fordi Daniel Day-Lewis i denne filmen her er helt fantastisk. Han spiller så bra, og det er nesten litt skummelt å se på, fordi at jeg har jo sett mange andre filmer med han i, men jeg føler at hver gang han har en ny rolle, så er det akkurat en ny person. Altså, Daniel Day-Lewis eksisterer ikke. Det er bare en ny karakter, og det er hele tiden noe nytt. Jeg følte ikke at dette var liksom noe han hadde gjort før. Jeg følte at dette var på en måte en fersk tagning på hans type roller. Da. Så det synes jeg virkelig var fantastisk. Og ikke bare snakke om han for øvrig. Alle andre skuespillere i denne filmen nå gjør en ufattelig bra jobb. Så jeg sitter bare der og sikler, fordi at alle skuespillere er så bra. Og da hjelper det jo selvfølgelig at manuset her er utrolig bra skrevet. Det er utrolig mye dialog som bytter mellom for eksempel at det er veldig mange morsomme linjer, sånn, for eksempel. Og det er veldig sånn tragiske ting som skjer. Og filmen har en veldig god struktur som klarer å balansere de to følelsene ganske greit. Så et øyeblikk så har du det ganske koselig, liksom. Og det er kjempegøy når det er koselig. Det er så gøy å se på at han lager kjoler. Det er noe jeg aldri skulle trodde jeg skulle si, men det er så gøy å se på at han tar i nål og syr han gjennom, sånn som det, hele tiden, og så lager han så bra kjoler. Kan du tenke deg det? Jeg skulle aldri trodde at jeg skulle si det, men jeg er ikke noe sånn motefyr, altså. Men dette her... Så manuset er altså rett og slett helt på topp. Det er en film som føles veldig ekte, veldig genuin. Det er en film som faktisk virkelig treffer deg i hjerteroter. Og jeg vil nå si at dette her på en måte er en film som er helt nydelig, men samtidig litt sånn forskrudd. Fordi det som skjer i denne filmen her, uten å spoile, er at de forventningene du har om filmen blir tatt, og så blir de snudd litt på hovedet. Fordi det er nemlig noe her som er veldig overraskende. Og du skulle liksom tro at når filmen handler om at Daniel Day-Lewis lager kjoler, og prøver de på flotte damer, så er det liksom sånn, nei, det er mer enn det, altså. Det er mer enn det. Filmen er for øvrig ganske sakte, det er en veldig sånn rolig og fordøyelse, men jeg synes aldri det var kjedelig, fordi det som er så bra er at filmen klarer hele tiden å holde oppmerksomheten din, og jeg synes i hvert fall han, hovedkarakteren, var så spennende og interessant, og jeg klarte liksom å kjenne meg litt igjen, og derfor så synes jeg virkelig at de klarte hele tiden å holde det underholdende, selv om gjerne ikke tema er noe som jeg vanligvis er opptatt av. Hvis vi skal gå inn i litt tekniske ting, så vil jeg si at denne filmen her har nydelig bilde. Det er mange close-ups av for eksempel fingre og sånt som driver og syr og sånne ting, og da ser du liksom hvor ødelagte tomlene hans er, og liksom du ser så mye detaljer i fabrikken, du ser mange detaljer i fabrikken. Du ser mange detaljer i stoffet som de bruker. Så det er liksom veldig sånn der, du får en veldig stor nærhet til det du ser på da, så det synes jeg virkelig er bra. Og ikke bare bildet, men lyd nå, spesielt musikken i denne filmen her, synes jeg var helt knallbra på topp. Jeg la merke til hele tiden at det var på en måte hele tiden musikk, og gjerne sånn musikk oppå musikk, så gjerne de har en scene hvor det er masse sånn som skjer i bakgrunnen som er musikk inne i filmen, men så er det også en piano for eksempel som sitter og holder på og går i bakgrunnen eller et eller annet sånt. Og jeg synes det var veldig sånn, veldig poetisk, hvis jeg kan si det. Det var veldig sånn, så traff meg da, egentlig. Og dette er en sånn musikk som jeg gjerne har lyst til å gå hjem og høre på etterpå. Det var jo ikke sånn sanger og sånn, men det var sånn fine sånn bakgrunnsmusikk, så det kan jeg tenke meg at kan være en god ting. Så vil jeg bare si at denne filmen her har så mange detaljer. Ikke bare detaljer med bilde og teknisk, men detaljer med hvordan historien utfolder seg. Karakterer som er rike og dype karakterer som du virkelig på en måte kjenner deg på en måte igjen i. Men samtidig så har det en sånn twist til seg som du ikke forventer. Og filmen holder deg hele tiden på kanten, rett og slett. Så detaljene her, jeg tror aldri jeg har sett en film med så mye detaljer, og jeg har sikkert det, men jeg har aldri liksom sett, det er lenge siden i hvert fall, jeg har sett en film med så mye detaljer i filmen sin. Og jeg vet ikke, du skulle ikke tro det, men det er faktisk veldig viktig med detaljer når det kommer til en sånn type film som dette, som handler om kjoler og fabrik, ja. Stoff. og liksom det å lage klær.
Så det høres gjerne, jeg vet ikke, for å konkludere denne her, så vil jeg bare si at det ingenting å dra ned på med Phantom Thread. Jeg synes ikke det noe i denne filmen her som gjør at den kjedelig. Kanskje den litt lang, men allikevel, hver gang jeg tenkte den tanken der, så var det sånn, ja, men jeg vil jo se mer. Jeg vil jo se hva disse karakterene gjør. Så jeg tror virkelig ikke at den var for lang allikevel, så jeg tror ingenting, det ingenting særlig negativt med denne filmen her. Så for å konkludere, så vil jeg bare si at dette her en utrolig koselig film, som plutselig blir en veldig sånn rar film på en måte, med karakterer som du kan kjenne deg litt igjen i. Han liker for eksempel mat, og det gjør jo jeg også, så det tommel opp i boka der. Det en film som utrolig bra satt sammen, utrolig bra lagt, utrolig bra skuespill, og manuset her rett og slett helt på topp. Så Phantom Thread absolutt anbefalt, og jeg bare så glad for at denne filmen her får oppmerksomhet på Oscar-utdelingen, for eksempel, fordi at det litt synd, for jeg tenker meg at Gary Oldman mest sannsynlig kommer til å vinne Best Actor, men Daniel Day-Lewis fortjener den prisen så inn i helsikken. Phantom Thread får derfor en glad filmkos, en kjempe glad filmkos ifra meg. Mitt spørsmål til dere i dag hva din favoritt Paul Thomas Anderson-film? Det Inherent Vice? Det There Will Be Blood? Det denne her? Gjerne legge inn i kommentaren, den gode gamle kommentarboksen, så jeg kan snakke videre om det. Hvis du likte denne anmeldelsen, hvorfor ikke gi han en liten tommel opp? Og abonner på kanalen for nye videoer hver eneste uke. Mitt navn har vært Thomas. Dette her har vært Filmkos. Og vi snakkes i kjolerommet.